land kjent for sine fjell og fjorder, men også olje. Vi har hentet olje opp fra Nordsjøen siden 1960-årene, og hvis vi fortsetter i samme fart som vi gjør nå, kommer vi til å ha til 50-100 år til. Vi møtte Jørgen, en lokal statsansatt, for å slå en prat om hva olje betyr for han som person. Grunntekniske problemer har vi valgt å legge muntekster. Da er det kanskje ikke noe mer igjen i Norge. Så da må vi ut og finne i andre land, i andre hav. Men en gang må det jo ta slutt. Å komme Norge til å slite? Alternativ energi er veien å gå. Lasergårdsfeltet ble funnet i 1974, og det er det største oljefeltet i Norge. Feltet består av tre betonplattformer, og produksjonen av olje startet i november 1979. Driften av Statfjord var Norges største store oppgave som ansvarlig for å pumpe opp olje og gassen fra havnen, såkalt pumpoperatør. I 70-årene var det bare Nordsjøen en norsk oljevirksomhet foregikk. Først i 1980 ble det gitt utvinningstillatelse, også i Norskehavet. Hei, jeg heter Lone Fomar Søhus. Flere store utvinninger nå i gang. Kristinfeltet i Norskehavet skal være ferdig til å eksportere gass 1. oktober 2005. Ormen Lange, som det nest største gassfunnet på norsk sokkel, skal starte produksjonen i 2007. Snøhvit, som blir Europas første anlegg for flytende naturgass, skal stå ferdig i 2006.